Og de som heier høyest i flaggborgen vinner en gratis pølse oppe i Sundebua. Og med oss hele familien Hansen. Kjenn pulsen. Nå kan vi begynne å heie. Ja vel, det står 4-0 til FC Show. En omgang igjen. Fantastisk publikum for kampen. Det er ikke bare her i showet vi går Champions League.